Iskaffe. Jeg liker alt av det der. Iskaffe er godt, iskaffe er godt. Ja. Iskaffe er kjempegodt. Men vanlig kaffe er not big fan. Jeg elsker vanlig kaffe. Arg. Det var ikke. Du vet, i Chicago, Ja. vet du hvilken bygning som er den høyeste der? Nei. Willy Sour... Willy Sour? Ja. Ja, Willy Sour Watson! Nei, Ikke glem det. det er Willy Sour Watson Tower, faktisk. Jeg kan ikke høre noe. Det er Willy Hallo? Sour Watson Hallo? Tower. Hva skjer med at For Honor gjør det mot deg? Jeg At vet man ikke ikke. kan høre noe? Plutselig så kan jeg bare ikke høre den. Jeg tror det kalles defekt på maskinvare. Men uansett, så er jeg der Willy Sour Watson. Og den er så høy at du kan se fra Chicago til New Jersey. Det var den høyeste bygningen før. Nei, det er den høyeste bygningen. Ja, men sånn, det var den høyeste i verden. Ja, men Også kom den da ned var det Burj. skoler. Og du også kom Burj Khalifa, sånn 1 kilometer høy. Ja, det er sånn, what the fuck. Ja, men da var den ikke Willy Sour Watson. Jo, det var det. Nei, det er ganske nylig at det skjedde. Har Burj Khalifa blitt tatt over? Nice. Nei, men det er noen som bygget det. Men Det snart. blir bygget den som høyere. Det blir bygget, men det er ikke ennå. Ok. Er ikke Burj Khalifa der i Dubai, ikke sant? Ja, det er Dubai. Og hvor er den nye? Jeg vet ikke. Jeg vet bare at det blir bygget en ny igjen. Padden, vet du? Hæ? Vet du hvor den nye er? Den nye år også. Hvor den nye høyeste bygningen blir bygget? Ja, da faen. Du kan søke det. Det kalles Google. Ja, men... Nei. Hvilken har Fordi jeg er litt opptatt med å spille Lego Marvel Avengers, så jeg kan ikke gjøre det. Det skjønner jeg egentlig. Orientert på Willy Sour Watson Tower. Ja, Willy Sour Watson Tower, det er gøy. Man kan ikke se toppen av den siden skyene her. Eller meg. Ja, når det er skyer så kan man ikke se toppen. Men det er samme med Burj Khalifa da. Ja, men det er for fint å være på toppen der. Bare i en av skyskraperne. Forresten, jeg vet alle. Når det er smog, siden det ser så futuristisk ut. Let's go, I beat the Kan man egentlig kalle det en skyskraper hvis det ikke skraper på skyene? Hvis sånn toppen er over? Så lenge man kan se den veldig fint når det er smog, så kaller jeg det en skyskraper. Everybody say hello to Jeg you. mener hvorfor det kalles en skyskraper hvis ikke tuppen driver og skraper på skyene. Ja, word. Shooting when just gearing up, moving to button. At jeg ville bruke penger på